Ja, Heidi. Nå har vi tatt masse prøver av deg, og noen har vi fått svar på allerede. Blodtrykket, for eksempel. Det er alt for høyt i forhold til din alder. Og kolesterolverdiene, dessverre alt for høye. Så nå må vi ta dette veldig alvorlig. Og vi på klinikken har et program. Kan få lov til å si noe? Ja. Kan du si noe? Ja. For det første så har jeg null tiltro til de såkalte målingene dine. Også kolesterolen min, den er høyt, tenker jeg, fordi jeg nettopp har etter en Snickers på pur fånlig. Og blodtrykket mitt er jo høyt fordi jeg er provosert og krenka av en grunn. Fas! Vet du ikke hvem det er du sitter og prater med? Jeg er freestyle-dronninga, ja. Jeg er Miss Ellingsrud 95. Men, hør nå, Heidi. Du er en flott dame, men du er ikke 15 år lenger. Og hvis du ikke gjør noe med livsstilen nå, så risikerer du å havne i risikogruppen for både diabetes 2 og alvorlige hjertesykdommer og det som er. Samme det. Whatever. Men da, hvis det er det du vil at jeg skal slanke meg, ja. Ja. Hvis det er det du vil, så passer meg til blinken. Da. Jeg har en mikroskopisk brudekjole som jeg skal innom noen par måneder, så passer meg til blinken. Da. Mm. Da tar jeg bare noen uker med jobbet. Ja. Jod. Søstra min Trude, hun ble tynn som et skjellet ved hjelp av jobba. Eller jordbær-dietten, hvis ikke du har hørt om meg. Gikk ned 15 kilo på en måned. Men det var jo ikke sånn. Vi gikk ned fordi onkel Lasse var utro. Hun sa at skilsmisse er den beste slankekuren hun har prøvd. Kjeft da! Hør nå. For det første så er det umoralsk av tante Trude å fortelle av et mindreårig barn om hva han kukker Lasse gjorde. For det andre så var det jordbær-dietten som hjalp av Trude. Men nå er det sjukken. Kjeft da! Ja, nå har ikke jeg noe særlig tro på kvikkfix og jordbærpulver og... Heidi? Heidi?